lengre feilpassning rett I beina på Berge. Mister den igjen Berge, så Mikkelsen sin tur. Paragon igjen. Plass ute på sin venstre side, kommer på overlappen også, velger å ta med seg den inn I banen. Mikkelsen ut til Barragán, slår den hardt inn I feltet, liten retur fra Øy, og da kommer skåringen også. Den han helt sikkert ikke fornøyd med, Leander Øy. Gjør en jobben enkel for Hammarby. Sette inn 1-0. Stockholmslaget tar ledelsen allerede etter 7 minutter. Sin drømmeposisjon, ta med seg den, slipper videre til Djukanovic, som plasserer den opp I vinkelen bort til Hammarby fansen jubler han når han blir tomålsskårer etter kvarteret. Slås inn I feltet, det godt slått, og det nære, der kommer reduseringen. Det på en corner det skjer. Reinhardsen plukker opp en løs ball etter en duell med Jo Inge Berge. Og da står det 2-1 til Hammarby på Marbella. Etter 34 minutter. En glimrende passning ut til Reinhardsen som har plass. Sandberg kommer på overlappen. Han tar med seg ballen inn I banen foran en litt for lang touch. Og så spretter den over Dovin. Og da står det plutselig 2-2. Hammarby spiller som sist på den, og så går den I bue over Dovin. Junior som har kommet inn. Slår den inn I feltet, og det godt slått nok en gang. Og det Skipper som header den forbi Dovin. Etter en ny god corner av Niklas Sandberg. Kommer svenskene med en gang, og da står det 3-3. Her skjer det fort. Og det et godt angrep, og det Saidi som avslutter. Sesong. Har en glimrende fot og slår den godt inn også. Hammarby roper på straffe, men I stedet så setter de inn 4-3. Selvfølgelig det Djukanovic som skårer igjen. Til Ørjasæter, skal prøve skudd her, Ørjasæter, og det ordentlig nære. Dovin står bare og ser på den. Det skåring, ja. Sarpsborg-gutta roper bort på dommer. Så må bort og dobbeltsjekke. Den var inne, var et høl I nettet bak der. Duffing allerede etter 5 minutter. Roet seg betraktelig etter det. Ole Andersen på 17 meter prøver å plassere den ned I hjørnet, og det klarer han. Og da Sarpsborg tilbake I føringen. Det en god avslutning av Martin Hol Andersen. Fem-fire, altså.